kun i den virtuelle verden. Men det er her, midt i Olandsbyen ved kysten, at medaljene trolig skal deles ut. Problemet er at alle med ski på beina, og dermed de fleste norske hoppene, skal bo og konkurrere i fjellet, 5 mil unna premieutdelingen. Medaljeseremoni er stort, og det er som man skal huske. Problemet er at vi har så mange løp, og vi skal resultere oss raskt som mulig. Og 5 mil på gode veier er null problem, for det tar jo en halvtimes tid. Men er det som jeg kanskje frykter der borte, så kan det fort ta en par timer på 5 mil. Da er det en dårlig løsning. Og akkurat nå er det slik Bjørndalen frykter her i OL-byen. Denne endres og køen går fra anleggene opp i fjellene og ned til Sotsji sentrum. Ny motorvei og nytt hurtigtog er under bygging. Prislappen er 40 milliarder kroner, men russerne er langt ifra ferdige. Vi tror at dette skal gå bra, men det er ikke mer enn tiden av veien, altså. Det er liksom 5-6 timer som går bort om skjermen din. Det funker ikke. Så det kommer vi løpet til å gå imot hvis det er sånn det er. Men er det en god veier og det tar bare en halvtime bilkjøring, så er det jo fantastisk hvis det er en flott seierseremoni.